har ikke hatt ambisjoner hverken om å bli glassblåser eller å lære å dreie keramikk, så der har jeg støttet meg til folk som har den ekspertisen og samarbeidet med de. Så i veldig høy grad så er det jo da en form lagd på mine anvisninger og en farvepalett som jeg velger, som jeg jobber med. Glass har jo en veldig sånn forførende side, som man må passe seg litt for også, for det er veldig lett å forlede seg til å tro at ting blir veldig mye bedre enn de kanskje egentlig er. Det er litt sånn tvegassverd, litt farlig. Samtidig så er det utrolig fascinerende og veldig spennende materiale å jobbe med.